Kredinor har mer enn 100 års erfaring med å følge opp ubetalte regninger. Vår viktigste oppgave er å løse saker og gi en god behandling av dine kunder. Vi vet at alle kan glemme en regning iblant. Derfor er det vår jobb å finne nye løsninger som forenkler betalingsflyten. På Kredinor.no i dag finner du smarte løsninger som betaling uten login og min side for kunder. Du som oppdragsgiver har Kredinor Online som gjør det enklere å holde oversikt over hele din portefølje, helt ned til hver enkelt sak hos oss. På Kredinor.no kan du også melde deg på våre kurs og seminarer og få oppdateringer gjennom aktuelle saker og nyheter. Dette gjør vi for at din virksomhet skal kunne fokusere på det som er enda viktigere, mens vi sørger for at pengene kommer inn på konto. Kredinor. Tettere på.